La Rue med Bulletproof I et enklere NRK her på P3. Vi har jo over en lengre periode prøvd å få tak I Lars, denne trønderrapperen som visst nok har det så til de grader I kjeften at det ville vært idiotisk av oss å ikke få han inn for å svare på noen spørsmål som dere stiller til oss her I studio. Men altså, nok en gang så har vi fått avbud fra Lars, som han bekreftet jo egentlig at han endelig skulle ta turen. Men denne gangen så sender han da en sms hvor han skriver at «Hei, jeg sitter fastbundet I en kjeller på Bromstad I Trondheim med noen wannabe-gangstre som var sinnet fordi jeg ligger med morra deres». Ja. Derfor har han da igjen sendt kompisen sin hit til oss, og kompisen til Lars, velkommen nok en gang. Det tør du så sitte her og prate shit om en Lars, eller? Nei, det... Da så pass deg litt borti dere skjeggskiten før jeg tar og klasker av deg det du driver og har på hånden. Ja, jeg passer meg akkurat nok, ja. Jeg har ikke tid til det her. Da tar så drit deg ut det med tid som med damerne, det som en Lars pleier å si, sant? Det kommer samme hva du gjør nesten, sant? Og så stikk det igjen like fort, og det ønsker jeg bra at jeg stikk fort, for at en Lars han gidder ikke å drive og henge noe mye sammen med damerne. Han har gitt behandling, sant? Etter at han har drevet og lugget ned, sant? Ja, nemlig. Ja, jeg hadde jo da håpet du kunne svare på et par spørsmål fra noen av lytterne det, våre. Det med lytterne som dømerne, ikke sant, som en Lars pleier å si oss. De tar og hører på at du kommer og hører på dem, sant, og så tar de og så liker jeg deg, og så kan du ligge med og det greiene, sant. Ok, vi har fått en sms fra Thor Espen. Han spør, hvordan kan man finne ut hva katten gjør om natta når den ute? Ja, dere med kattene, ja. Ja, du skjønner, en Lars driver og hadde en katt en gang, sant? Men du vet at når du driver og tar og så angriper en katt, sant? Og tar og så stopper jeg som dere Kina putter borti kjeften på, sant? For å ha litt artig, ja. Tar de ofte og spreng og stekker, så du får hever puttene, Kina putter borti trynet på dere katter, sant? Men da tok en Lars bare og sprang etter dere katter og slengte den I mikroen, og så tok vi og ga den og heier mer til melk, og han liker jo melk, sant? Da Og så hev vi noen melk, og så etterpå så var jeg ganske glad I sprit der jeg katta, så vi begynte å føde noen kattunger og sånn ut på kvelden da, som vi tok med til noen damer da, og så koset oss, og så drev vi og lå med dem og sånne. Og så damer jeg, ja, ja. Og så steiket jeg, ligger ikke med alt som var pelseller da, så den likte jo, den tok det, for det støgge, for noen skjegge greiene. Ok, så tok du den? Ja, jeg tok den. Ja, steiket, begynner jeg like her bort her nå. Hva heter jeg den her? Jeg heter Martin. Hallo, Martin. Ja, vi har et annet spørsmål fra Katja. Hun skriver, jeg tenkte litt I samme ånd som Kongo-saken. Tror dere Nelson Mandela noen gang tør å sitte I et fengsel igjen? Men det Nelson, ja, det Svarte, han koselig. Han der kongen bort I Afrika, dere der. Du, han var på tilhæren en gang, dere Nelson Mandela, husker jeg en gang. Altså, han var hjemme hos søstersen, sant? Han hadde noen greier på gang med søstersen. Så tok jeg forsøen og noen kompiser vi hadde noen sprit med, og så skulle fære ham til søstersen. Så begynte Nelson Mandela å prøve seg på en forsøen. Nei. Det synes jeg var litt sånn støkt da, så skulle lure inn noen sånne der pulepiller for å ha seg med en forskjell. Det greit at du har deg med søstersen min iblant. Hvis du spør da, da Nilsen han hadde spurt om det var greit at han fikk å tukle deg litt på søstersen, sant? Men det likte jeg, sant? Men begynne å ta på forskjellen, det begynner å bli litt for speset for meg, ass. Støkk var han borte I skjegget sitt og greier, og så han for bare vekk fra til her, da. Ja. Jaga han vekk, han Lars støtt. Gjorde det. Ja, ja, ja. Tusen takk for det. Du, ta så dritt deg. Jeg tenkte jeg skulle ta så rappe litt grann til jeg nå har laget noe bit. Jo, men sant. Hvorfor det? Jeg pleier jo å rappe litt, sant. Jeg driver og noen løs driver og produserer noen beats og sånt. Så slutt å være så frekk borte her nå. Det bra greier. Jeg litt sånn sinnet på Martha, sant. Du, dere dronninga og dere kisen du ferd og ligger med og sånt. Ok. Ja. Hva heter denne Nei, låta? Nei, hun driver og prater om engler og sånn, altså jeg jo litt sånn sinnet på at hun driver og så teit og sånn, ikke sant? Så jeg drev og laget en rap da, som jeg det også kalte det Mertha. Ta så slutt å slenge skit om en Lars og slenge engler og greiene der, sant? Ok, da tror jeg vi bare hører den med en gang, så blir ferdig med det. Ok, greit, men da setter jeg på underlaget, så begynner jeg å rappe litt da. Gjør det.
Hun måtte drive og slenge skit med seg stappen og full av dop og sprit. Hvor de sliter, ligger kvit og lite stritt. Som han med skjegget fullt av drit, som står i kolarus og deler ut blomster borti jævla bit for bit. Vi viser han verdt og hva de verste han liker å gjøre. Rugger hardt og lengter både hun og England skrik og blør. Og det klør, så feier vi oss drømmen, hun er enda ikke tørr. Så vi vasker av oss gør, så sier vi klar, ferdig, kjør. That's left! Det var veldig stygg kompisen. Du har så pass deg bort her nå. Ja, men altså, jeg forstår det sånn også at... Du skal slutte å sitte og flyre meg bort her. Du tør du er frekk, så får deg klosket. Jeg har hørt deg, hvis ikke du passer litt sånn. Men du vil ha flere venner på Facebook? Faceren, ja. Nei, jeg liker faceren. Det er mye støgge folk, det er sant. Men du vet ikke en lage om støgginga. Det med støgginga som er damerne, sant? Du tør også, trenger ikke å se på deg for å ligge med, sant? Ja, da anbefaler jeg egentlig bare alle å gå inn på Facebook og søke på kompisen til Lars. Vi skal høre Røyksopp og Karin Dreier med What Else Is. Det er med røyk og sopp som det er med damerne, sant? De er ikke alltid lovlig, men du tar også å ligge med deg, eller sant? Den tok du, det gjør du jo. Nei, det er så stridig.